det helt borte. Nå det bare frykt, tall, propaganda. Altså man sniker inn ting som gjør at mennesker som har en litt annen syn blir tvunget sånn indirekte inn I for eksempel vaksinepass som mye snakk om nå. Det så mange ting som lukter så veldig dårlig I min nese. Det ikke bare til vårt beste dette her. Det den fornemmelsen jeg ikke liker. Angrer du på at du dro? Nei, nei. Uff, og det noe av det... Nei, det jeg så glad for. Og... Du var blant annet med å brenne munnbind her på lørdag da. Hvordan du selv I hverdagen nå når det kommer til smittevern? Jeg går uten munnbind, ja. Også jeg bruker... I stedet hvor det påbudt å ha? Ja. Men Svein, du ikke redd for å få korona selv? Jeg stort sett ikke så redd for ting, for at jeg lever I nuet. Skal du ta vaksine? Nei, nei. Du spinnvill? Aldri I livet. Når... Slottet. Politiet sier I sine megafoner at det her et ulovlig arrangement. I Oslo smittevernsreglene sånn at det forbudt. Du risikerer bot dersom du samler flere enn 10 til et arrangement. Men som vi hører da, disse demonstrantene, flere av kjent fra disse anti-koronademonstrasjonene, roper altså frihet og synger nasjonalsangen. Vi snakket med Svein, bedre kjent som Chartersvein, som også tok del I det her toget. Du går I 17. mai-tog. Ja, ja. Det jo ikke lov. Det ikke lov? Hvorfor det? Det jo flere enn 10, det jo arrangementsforbud. Ja vel, ja, det føler ikke jeg med på noe særlig. Hva andre måter gjør det på da, enn å samles mange personer når det en smittesituasjon? Smittesituasjonen jo ikke I nærheten av noe som skulle tilsi lockdown, så det kan man ikke bli med på lenger. Altså, det nytter ikke å drive og stenge oss mennesker på denne måten her. Vi kan ikke være slaver av noen som ikke forstår hva de driver med. Så det sånn det bare. Thank you for. Her. Nå jeg I Drammen med dugnadstiden, og Butex skal dra opp med Good Life på en tur I Drammen. Helt vildt! Det ser helt fantastisk ut! Jeg har fått klem av 7 stykker, tror jeg. Telt kanskje 6. Altså, ikke fått 6, men... Med 7? Nei, jeg har fått 6! Oi, oi, oi! Jeg har fått 6 av 7, nei, av 7 stykker. Det ikke bra. Har jeg sagt noe gærent igjen? Ikke det han der idioten fra syden som har laget den? Jeg kongen av Mallorca. Jeg finnes av Uruguay. Her flyter det champagne. Og alle damer ser på meg. Det var verre han holder ikke. Hva under her da? Vi ligger hele gjengen under her. Det bra. Ja, dere her ja. Vi begynner å lure på hvem han holder. Dette den største overvekkelsen jeg har fått I mitt liv. Kjente at det var lang trening. Ikke tenk på hva slags trening. Det noen her som har hørt om Kusma? Jeg fikk Kusma I pungen. Ja, det cirka 1 av 1 million som får da. Men nei, så jeg gikk opp til muntlig eksamen med Kusma I pungen. Og jeg tror jeg hadde fått 5 på den eksamen. Uansett, så jeg har 1 medlidenhetsfemmer. Resten 3. Nå skal vi ut og rulle. For I kveld har jeg rullet med både Good Life og med blått blod, og det har vært helt fantastisk, og det så deilig å leve sammen med ungdommen og få lov til å kjenne at man fortsatt har liv I seg.